Her ser vi en person stående og ser ned på oss gjennom en glipe i landskapet. Og det er ganske utypisk for landskapsfotografiet fra den tiden. Dette er liksom starten av nasjonsbyggingen, og landskapsfotografiet i Norge på den tiden er mer nasjonalromantisk og oppbyggelig. Men Zapfe gjør noe helt annet. Han ser etter sånne ting som skurrer. Filosofisk så er Zapfe kjent for å hevde at menneskelivet er tragisk. Vi får ikke vite hva meningen med livet er. Og det mener han er så nedbrytende og skaper så mye angst og frustrasjon at det beste er at menneskeheten dør ut og at vi slutter å få barn. Zapfe er kjent som en pessimist på vegne av menneskeheten. I livet sitt derimot, i bildene hans, så ser vi at han er alt mulig som et vanlig menneske. Og det er masse morsomme bilder, det er masse vakre bilder, og det finnes også flere bilder som er et eller annet mellom. Noe tvetydig, noe rart og underfundig, hvor jeg føler at han søker etter noe. Filosofisk fotografi, liksom. Her er personen bortvendt innover liksom, i landskapet, innover og blir liksom, mer i ett med steinen. Jeg lurer i hvert fall på hva som skjer i bildet, og hva som skjer nede i fjellet her. Et veldig mystisk bilde, og veldig vakkert samtidig. Det føler jeg er veldig typisk for Zapfe. Veldig utypisk måte å liksom, fotografere på, spesielt på den tiden her. Da. Det er åpenbart at Zapfe hadde mye mening i livet, selv om han ikke fant fram til denne store meningen med livet. Man kan lese det som pessimistisk, man kan lese det som et humørfylt bilde. Liksom han også liksom søker etter noe med kamera. Så at man kan sitte og liksom fundere på de bildene over lang tid. Da. Han skriver at de aller fleste mennesker bukker jo ikke under fordi livet er så utholdelig og meningsløst. Men det er dels fordi mennesket har ulike måter å håndtere det her på. Og en av de strategiene omtaler han som sublimasjon, som er å bruke kunstneriske midler til å omsette livssmerte til noe som har en viss opplevelsesverdi. Å holde på med fotografi ser ut til å kunne falle godt under det. Ja, jeg tror jo liksom humor er en veldig god metode for å dille med at livet er vanskelig. Og det tror jeg man ser i hans bilder da. Så ja, det tror jeg absolutt er en metode for han.